Å legge til rette for elevmedvirkning er å oppfordre barn og unge til å stille spørsmål ved hvordan klassen, skolen og undervisningen fungerer. Utfordre dem og lære dem til å stadig ville forbedre læringsplassen sin. Det dreier seg om myndiggjøring av elevene til ansvarlig og aktiv deltakelse, og ruste de til å være aktører. Det er sentralt for å møte de samfunnsaktuelle utfordringene de tre tverrfaglige temaene i LK20 er. Aktøren er også kjernen i Agenda 2030, vår felles arbeidsplan. I den er de tre tverrfaglige temaene i LK20 naturlig integrert. For hvordan skal vi ellers kunne snakke om god helse, bærekraftige byer og samfunn, eller samarbeid for å nå målene? Elevmedvirkning griper inn i alle deler av skolens praksis. Læreplan, drift, lokalsamfunn og kultur. Og elevmedvirkning fordrer likeverdighet både mellom lærer og elev, men også mellom elevene. Egne refleksjoner og kollektive refleksjoner med kollegaer om hvordan man skal få dette til er essensielt, og det tar tid å utvikle. Det styres også av en rekke rammer som alder, gruppestørrelse, ressurser og hvor mye man har øvd på medvirkning tidligere. Hvordan elevmedvirkning griper inn i de ulike delene av skolens praksis, kan vi se nærmere på med noen praktiske eksempler. Disse eksemplene er på ingen måte uttømmende og er ment som inspirasjon. Elevmedvirkning i planlegging, gjennomføring og vurdering av undervisning kan gjøres på mange ulike måter. I planleggingsfasen av undervisningen kan en involvere elevene i oppstarten av halvåret, før en periode eller en oppgave. For hva handler vel faget eller perioden om? Man kan lage et tankekart med faget i midten. Elevene kan komme med innspill og rekkefølgen man skal gjøre ting i. Hvem man skal samarbeide med i lokalsamfunnet eller reise på ekskursjon til. Arbeidsmetoder eller vurdering. Og hvordan forstår vi kompetansemålene? Kan vi utforske dem sammen med elevene? Dersom man gjør det med jevne mellomrom, kan tankekartet hentes opp igjen, vurderes og utvides. Etter hvert kan man kategorisere etter gode læringsressurser, arbeidsmetoder som er smart å bruke, måter å få hjelp til å forbedre arbeidet og sjekke hva har vi lært. En slik idémyldringsprosess kan starte med individuelle refleksjoner, før en jobber videre i grupper og til slutt deler i plenum. På den måten er alle aktive deltakere, og en kan hente frem essensen underveis. Og etter hvert vil elevene kunne utvide begrepsforståelsen og kritisk reflektere over hvordan de best lærer. Elevene må oppleve at de har reell medvirkning. Det må pekes på og synliggjøres hvordan og når de medvirker. I forbindelse med større prosjekter med eldre elever kan det være en idé å opprette styringsgrupper. Her kan man drøfte arbeidsmetoder, vurderingsformer osv. Og i mindre grupper hvor representanter fra ulike fag og elever planlegger for en periode sammen. Vurderingsarbeidet gjelder både formativ og summativ vurdering. Også her kan elevene med hell jobbe med å utvide repertoaret sitt, slik vi viste med tankekartet tidligere. Det kan også være et godt utgangspunkt for elevene å forstå hva som ligger i begrepene vurdering og underveisvurdering. Hvilke situasjoner blir det vurdert, og hvorfor skal man gjøre vurdering? Å synliggjøre og samtale med elevene om slike aspekter er sentralt. Det kan gjøres i en medvirkningssamtale i etterkant av en vurderingsaktivitet med for eksempel følgende spørsmål. Hvordan opplevde du denne aktiviteten? Og hvilken hensikt tror du denne aktiviteten hadde? Kunne aktiviteten vært gjort annerledes? Man kan la elevene øve på å gi tilbakemeldinger og veiledning på fiktive elevarbeider av ulik kvalitet, både i grupper og plenum, og jobbe med hvordan de kan forbedre arbeider som ikke er deres egne. De kan da se etter hva som er kvalitet og begrunne hvorfor.
Elever kan også være med å lage kriterier selv. La dem tenke over hvordan de skal sjekke om foreldrene gode I Norges historie, eller om lærerne gode til å gå på langrennsski. Sammen kan en utforske hva som skal til for at vi skal si at noen gode eller flinke til noe, gjerne I grupper eller par. Før en tar da samtalen I plenum og kommer fram til noen felles kriterier. Slike øvelser gjør det enklere for eleven å skjønne hva kriterier Elevaktive tilnærminger til læring sentralt. Det dreier seg om elevsentrert undervisning, hvor eleven aktivt deltar og reflekterer over hva, hvordan og hvorfor de gjør det. Slik blir de medprodusenter av kunnskap og tilegner seg kompetanse til å anvende kunnskapen I andre sammenhenger. Eksempler på elevaktive metoder storyline, pedagogisk entreprenørskap, problembasert læring, rollespill, undersøkende og utforskende læring. Jeg skal gå litt nærmere inn på utforskende læring. Og det finnes mange ulike modeller for utforskende undervisning som blir benyttet. Den utforskende læringsprosessen den legger til rette for elevens eget engasjement I en undersøkende prosess ved å stille spørsmål, samle informasjon, trekke konklusjoner, presentere funn og diskutere nyvunnet kunnskap og innsikt sammen med andre elever. Man har tre nøkkelord I den utforskende undervisningen. Det da spørre, utforske, skape, diskutere og reflektere. I utforskende læringsprosesser det gjerne slik at man samarbeider med aktører utenfor skolen. Det kan være for å få svar på noe fra dem, men det kan også være for å jobbe med problemløsing, kartlegge aspekter for å være med å foreslå endringer for deres praksis. Eksempel hvordan en skoleklasse kan være delt I grupper og jobbe med hver sin lokale aktør I verdikjeden for mat. Gruppene undersøker praksis og holdninger samt muligheter og hindringer hos hver av dem, før de sammenstiller alle aktørene og foreslår en løsning som vil bidra til mer bærekraftig praksis hos samtlige aktører. Det kobler opplæringen til samfunnet og reell problemløsing som relevant for elevene. Det bidrar til en helhetsforståelse av et system og kollektivt samarbeid og handling for å kunne endre. Videre det refleksjon om hvordan de kan bruke denne måten å arbeide på for å finne ut av andre komplekse tema. Eller hvordan de kan bruke det de har lært I nye sammenhenger. Utforskende læringsprosesser kan også brukes for å se på skolens drift. Hvilke og hva slags innkjøpsrutiner har man både av mat, materialer, hvordan forvaltes uterommet eller rommene inne? Kanskje kan man involvere elevene I å komme med forslag på løsninger for nettopp driftsutfordringer. Eksempelvis kunne kanskje skoler hatt utfordringstorg, hvor representanter fra skoleeier, ledelse, elever sammen eller hver for seg presenterer utfordring som de ønsker å forbedre eller finne løsninger til. Elevene kan gruppevis velge seg en utfordring og arbeide utforskende, som tidligere nevnt, og involvere seg I å finne de gode løsningene på hvordan man kan minske restavfall, spare strøm, bruke rom, eller styrke sunn og kortreist mat på SFO eller I kantina. Dette går også an å trekke veksler på med tanke på kultur. For hvor ofte og hvordan det vi involverer elevene I å komme med forslag på hvordan vi kan samarbeide på tvers av klasser, bygge fellesskap eller vennskap? Kulturen dreier seg jo blant annet om hvordan det vi gjør ting hos oss. Saksmøte kan være til inspirasjon her. Det en møtearena som ledes av elevene selv, men hvor både elever og lærere kan komme med forslag på saker som skal tas opp. Elevrådet, sammen med elevrådslærer, drøfter innspillene og ser på om det formelle aspekt som hindrer eventuelt videre saksgang. Møtene har en klar og bestemt struktur og roller, og varer I underkant av en time. Forslagene som kommer opp
har tydelig form med en innledning, gjerne I form av «Jeg vil at...» Og så belyser saken fra ulike sider, og lærere og elever stemmer over forslaget. Det et minidemokrati I praksis. Bærekraftsmål 4 utdanning og kvalitetsutdanning. UNESCO peker på 4 viktige punkter for å få nettopp dette til, som viser viktigheten av elevmedvirkning. Det knytter seg til hva folk lærer, hvordan folk lærer, hvor og med hvem folk lærer, og I hvilken kontekst folk lærer. Hva folk lærer dreier seg om bruken av læreplanen. Selv om det mulig å undervise en kunnskapsbasert læreplan gjennom en tradisjonell passiv undervisningstilnærming, det mer utfordrende å også inkludere ferdighetsbasert og verdibasert læring uten aktiv deltakelse fra elevene. Når elevene tar en aktiv rolle I læringsprosessen, utforsker og oppdager ny kunnskap, ferdigheter og verdier, oppnår denne læringen ofte en større grad av dybde og betydning. For det andre, hvordan folk lærer, direkte knyttet til de pedagogiske tilnærmingene og læringsmetodene som brukes. Engasjeres elevene for eksempel primært I individuelle aktiviteter, eller samarbeidslæring og gruppearbeid en vanlig del av læringsprosessen? Ved å engasjere seg I kollektive læringsaktiviteter får studentene en forståelse for kunnskapens forhandlende natur. Og verdien av dialogiske prosesser for å oppnå forståelsen I den virkelige verden. For det tredje, hvor og med hvem folk lærer, handler om at når elevene aktivt engasjerer seg I læring som krysser grenser og kobles til problemstillinger I hverdagen deres, utenfor klasserommet, økes relevansen av læring. For det fjerde, I hvilken kontekst folk lærer, handler om det brede rammeverket for forståelse og verdenssyn man får fra utdanning. En pluralistisk tilnærming I læring bryter fra et tradisjonelt normativt læringsrammeverk, der kunnskap blir sett på som begrenset og ubestridelig. Og den favner et verdensbilde der kunnskap og forståelse dynamisk og konstant endring. Å utvikle et pluralistisk rammeverk en viktig prosess for å styrke ferdighetene for livslang læring. Og det krever en elev som kritisk reflektert over verden rundt seg. For å bli gode på å medvirke, må vi øve. Det må settes av tid til det og være en integrert del av opplæringen. Elevmedvirkning kjernen I utdanning for bærekraftig utvikling, og utdanning for bærekraftig utvikling nøkkelfaktor for å nå bærekraftsmålet. Elevmedvirkning griper også inn I hele skolens praksis, for som UNESCO peker på, ESD calls for learning environments where learners learn what they live and live what they learn.